Jeg heter Sofie, jeg er 21 år gammel og jeg er student. I tillegg så er jeg engasjert i Norges Bygdeungdomslag, der jeg sitter som fylkesleder i Østfold. Norges Bygdeungdomslag er Norges største vennegjeng. Vi er en ungdomsorganisasjon som jobber for å skape liv og røre på bygda. Og jeg er engasjert i organisasjonen for å kunne skape et aktivt og godt lokalsamfunn som jeg en dag kan flytte hjem til. Norges Bygdeungdomslag har satt i gang et prosjekt som heter Bygdeungdommens stemme. Jeg skal få lov til å følge det prosjektet gjennom denne miniserien her, og forhåpentligvis skal jeg få svaret på hvordan jeg kan påvirke mitt lokalsamfunn. For hva skaper egentlig et levende lokalsamfunn? Et lokalsamfunn består jo av så sykt mye. Det er kultur, det er idrett, det er frivillighet, skoler, barnehager, veier. Det er så mange store ting og så mange små ting. Og alt dette her, det må jo ha startet med et behov og et engasjement fra noen. En av initiativtakerne bak og leder for dette prosjektet er 22 år gamle Henrik Nordtun Gjertsen, som er bygdepolitisk nestleder i Norges Bygdeungdomslag. Norges Bygdeungdomslag er en organisasjon av og for ungdom som jobber for levende bygder i hele Norge. Og så har jeg fått gleden av å følge med på det nyoppstartet prosjektet deres, Bygdeungdommens stemme. Dette her er ungdommer som har lyst til å påvirke. Hvor startet dette her? Vi vil ha et prosjekt som har konkret innvirkning på lokalsamfunn ute i landet. Og de viktigste ressursene for nettopp lokalsamfunnet er jo den fine ungdommen som er engasjert og vil gjøre sin plass til en bedre plass å vokse opp. Da. Så lagde vi Bygdeungdommens stemme, da, der unge engasjerte mennesker kan komme og få litt kursing i hvordan de kan legge frem en sak, hvordan de kan drive et prosjekt. Sånn at de kan reise hjem og gjennomføre et prosjekt lokalt og vise frem at det går an å gjøre en endring. I dag skal jeg besøke LNU, som står for Landsrådet for Norges barne- og ungdomsorganisasjoner. LNU de støtter prosjektet vårt, og jeg skal møte styreleder Isa og høre med henne hvorfor det er så viktig at ungdom engasjerer seg i lokalsamfunnet sitt. Hei! Hallo! Så hyggelig at du hadde lyst til å være med oss, og at vi får lov til å prate litt med deg. Har du lyst til å presentere deg og fortelle litt om hva dere driver med? Jeg heter Isa Malinne Isne og er styreleder i LNU, Landsrådet for Norges barne- og ungdomsorganisasjoner. Og LNU er en paraplyorganisasjon med nesten 100 barne- og ungdomsorganisasjoner som driver med helt ulike ting. Det er kor, korps, orkester, det er speidere, det er bygdeungdomslaget, det er ungdomspartiene. Det de har til felles er at de er frivillige og demokratiske. Mange av deltakerne våre de har vært engasjerte siden de var helt små. Men hvis man ikke har engasjert seg i politikken, hva er liksom deres mest hotte tips for å klare å påvirke da? Jeg tenker jo du er inne på det. Vårt hotte tips er kanskje litt forutsigbart, da, men det er jo å melde seg inn i en organisasjon, rett og slett. For da møter man folk som er opptatt av det samme som en selv. Man får et fellesskap, man får snakke ut om hva man mener, og man kan også få hjelp til å for eksempel skrive leserinnlegg eller vite hvordan man skal lobbe opp mot politikere på lokalt plan, for eksempel. Tror du det er både institusjoner og også personer i samfunnet som kan bli flinkere til å høre på ungdom? Jeg tror mange kunne vært flinkere til det, og LNU snakker mye om det som på en måte er reell og meningsfull påvirkning eller innflytelse, ikke sant, på samfunnet, at noen ganger så har man en tendens til at liksom unge bare blir sånn symboleffekt i stedet for at man faktisk lytter til ungdommen. Og så må jo hver eneste kommune og hvert fylke liksom tenke også på sånn, hvordan er det man faktisk kan ha reell meningsinnflytelse blant barn og unge. Og så har jeg også lyst til å legge til at det er jo ikke alltid man får gjennomslag, selv om man engasjerer seg. Men det betyr ikke at det ikke er verdt å engasjere seg, fordi man starter en snøball, ikke sant? Den starter å rulle, så selv om kanskje ikke akkurat den ordføreren er enig med deg og de løsningene du kommer med, så har man i hvert fall startet å få den ballen til å rulle. Da. Det tror jeg er kjempeviktig. Våre deltakere de skal jo forhåpentligvis påvirke sitt lokalsamfunn. Hvorfor er det viktig at ungdom gjør det? Det er flere grunner til det. For det første så er det på en måte det at det er de som er unge i dag som skal leve lengst med konsekvensene av den politikken som vedtas i dag. Men så tror jeg ofte at vi også snakker om unge som de bare er fremtiden, og det er jo feil, for unge er jo også nåtiden. Og det er bare de som er unge i dag som vet hvordan det er å være unge i dag. Og da er det så viktig at de også er med og påvirker samfunnet sitt. I neste episode av Bygdeungdommens stemme skal vi få møte deltakerne, og de skal delta på første kurshelg. Der får de innføring i prosjektledelse, finansiering og kommunikasjon,
og de skal også planlegge prosjektene som skal gjennomføres i deres lokalsamfunn.